Øysteins blyant ABC. Heisan, nå skal vi lære å tegne bokstaven V i alfabetet. Klar? Grip blyanten, så setter vi i gang. Her har jeg plukket ut noen fine farveblyanter som vi kan tegne med. Vi starter med en mørke lilla blyant og tegner en strek på skrå. Så en helt maken strek på den andre siden. Det er bokstaven V. Er ikke den fin? Da skal vi lage den litt tjukkere, og det gjør vi med å svinge streken rundt og følge streken ned. Og så det samme på den andre siden. Så gjør vi streken litt sterkere og tydeligere rundt hele V-en. Der ja, se på den nå. En kjempefin V. Hva syns du den ligner på? Kanskje den kan bli til et dyr? Eller noe helt annet? Hva om vi tegner en liten klump her nede? Vi fortsetter med en form helt nederst. Og en til som er litt mindre og smalere. Hva syns du den ligner på nå? Kan du se det samme som meg? En vase! Da trenger vi litt vann i vasen, og det tegner vi som bare en strek tvers over V-formen. Så kan vi begynne å farvelegge litt. Vi starter med rosa på V-formen. Så lager vi litt mønster, kanskje en bølgete strek ned her, og rundt på den andre siden. Så farver vi inn bølgeformen med den samme farven som streken. Og hva med noen prikker på resten? Ja, det blir fint. Kult! Så tar vi vannet i vasen. Det er lyst turkis. Og turkis er en blanding av blått og grønt. Og hva med en søt liten duk på bordet under vasen? En krøssedull kniplingsduk! Og en fin gulfarve på bordet rundt duken! Og så, mine venner, kommer høydepunktet. Rosa i vasen. Vi skribler en kjempekrusedull med knallrosa blyant. Rundt og rundt og rundt og rundt. Så
Så skifter vi til en rød blyant og fortsetter krusedullen. Nå trenger rosa en stelk og noen blader. Først tar vi bladene nærmest rosa. Og så fyker stelken ned i vannet i vasen. Og så et flott blad ut til siden. Så tar vi en mørkere grønn og tegner på en strek på blad. Og en skygge under rosa. Til slutt signerer vi tegningen, og vasen vår er ferdig. Åh, for en vakker vase! La oss se det en gang til. Først tegner vi en V. Så gjør vi V-en tjukkere og tegner på vasefoten. Dernest tegner vi på vannet og farver opp vasen med mønster, duk og alt. Så kommer rosa, bladene og stelken. V kommer etter U og før dobbelt V. Ja, da kan du det jo. At bokstaven V kan bli til en fase.